Peace. Velkommen til en ny video. Mitt navn er Åsmund. Vi sitter fortsatt hos Eller og spiller, A Way Out. Vi er i gang, videre i gang på flukten, så får vi se om Eller er god til å kjøre bil. Hello! Nei, det blir gøy å se hvordan bilkjøringen er på dette spillet. Du har fått det hagle, så vi får bare se hvordan skyting er, om du får mulighet til å skyte. Ikke, hvis de har ringt politiet, så det er mulig. Da kom sola. Ja. Du klager hele tiden. Åh, nå er jeg spent. Ok, det er vanlig kjøring. Ok, tusen tilfellig med sivil da. Hvordan? Det føles som at skylingen var opp. Ikke kjører aldri litt, men det er det. Jeg var ikke noe skyde. Selv om det ikke er to stykker på bak av 4, så minner det jo veldig om bak av 4 på kjøringen i hvert fall. Det var jæklig vanskelig å skyde, i hvert fall med de kjøringen. Hva er det her som er ikke? Det var i hvert fall en... Oi, det er i hvert fall ikke helt med meg. Hvor er bilen foran nå? Men her har jo at grafikken er ikke så god, selv om det er jo bra farger og... Sånn liksom, men det er jo klart det er jo ikke... Hvorfor... Åh! Sorry, det følger på din skjerm! Vi prøver på litt! Må se på din egen skjerm, eller? Nå så er det vi skal sekre enkelt raske... Og så krasjer vi rett i bolet! Litt stilig... Åh, hvem er det for tulling? Jeg kjente ikke helt bra å skulle, men tuta! Synes som at de har blokkert seg litt bare, så her politiet kommer seg hjem. Det var vanskelig å styre, da. Si fra hvis jeg skal skyde på noe foran. Ei, ei, ei! Jeg henger så vidt på! Men kommer det på? Ja, jeg henger på. Jeg liker noe stress. Men du, lemmen åpner seg jo bak, da. Ja, jeg kjører bare fremme. Jo, det... Wow! Velter vi. Det er som å kjøre i heia på årsdags, plutselig bare kommer politiet og spawner midt i, og vet du hva du ikke så vidt. Nå får du skytte denne politiet, så du krasjer opp i din oppgave, tror jeg. Der er han, du. Er du tuter etter? Du må jo teste tuter, det er bare kul dette. Følg med når vi får biler imot meg. Har du tid å lade deg på en hagle? Bilen begynner å ryge, og det bekymrer meg litt. Jeg går til å prøve krasje litt ekstra nå. Nei, jeg prøver ikke, men det er ikke så bra styring. Nei, jeg vet det. Det er ikke så bra skyding, men overraskende. Ikke overraskende, det er jo ikke COD, men det er ikke... Veldig lite som slår kod da, men det er jo klart, det er jo ikke akkurat kjøringer og skydinger som er sitt i spillet heller. Det er det ikke, det er... Det er samarbeidsoppgaven som er det som gjør spillet spesielt. Jeg vil si at det er ikke så alt for galt skydinger på en charter. I motsetning til... Wow! Oh shit, kan jeg skyde noe nå? Ikke skyde bare for å skrepe. Ganske litt... Skytinga på en charter. Det er nok ikke du har den der autosiktinga som du får på en charter. Ja, altså kjøringa liks på en charter. For de som har spilt en charter. Det er jo ikke alle. Shit, ass. Det er jo en liten sønne, ja. Kanskje? Stop! You're under arrest! Stay where you are! Det er jo fort det, ja. Så det er jo hvor du får hagla det. Ja. Nå er det plutselig split screen på en annen måte. Nei, det er plutselig her nede og det oppe. Ja. Det er en båt, da. Nei, du er faktisk nede. Ja, men jeg var oppe i sted. Ja. Nei, det er bare så lyst med det. Jeg må litt tilbake på. Skal vi ro ifra politiet? Ja. Så må jeg låne båt og bromvannet. Jeg håper du ror, for jeg kan faktisk ikke ro i virkeligheten. Jeg har aldri ro i virkeligheten.
Har du ikke? Nei. Å, herre min. Så... Where the hell does this river take us? I have no idea, but the further away, the better. Yeah, I guess you're right. Ser ut som at vi må padle sammen, da. All right, start rolling. Det ser ut som at vi må det. Hos hvordan padler man? Hey, Vincent! Yeah? I think I saw something in the water. Det er probably a shark, Leo. What do you mean? There are no sharks in this water. Jeg bare fikk ikke beskjed om at det måtte flytte på, så jeg visste ikke. You're a clever guy. Jo, det er vi fulgte med. Nå må du ro. Eller, jeg kan. I really saw something. Ja, sånn, ja. Probably a fish. Yeah, whatever. A fish. Ikke ro. Probably seven. Ro. You know what? Skal vi tenke oss ned på de siden, eller? Ja, jo. Da må... Ah, du stopper. Ah, vi må ta de, vi må ta med. Ja, over begge to! Ah, jeg kunne trekke meg. Sånn, ja, perfekt og sånn. Jeg visste ikke at man kunne... Jeg tror du må over på min siden. There are probably bears in these waters, Leo. Like I'd believe that. Dette var kul samarbeidsoppgave, synes jeg. Ja, ja. Igjen med at det er flere valg å ta. Ja. Kom an, over på min side! Det er det første spillet som man har rodd en båt på, sånn utenom Minecraft med sånn... Vanligvis er det motorbåter. Oi, sorry! Jeg tenkte svinging, men det fungerer jo ikke. Kuper terreng, alt det på seg. Ja, veldig. Ta de siden nå, eller? Ja. Ja, det gjør bare verre og verre, ja. Ja, du ser jo at det er hvordan du sier nå. Midten. Ok. Sorry! Ta mid. Har du kontroll? Ja. Tre tråd, tar du. Venstre. Vi gjør venstre, ja. Hey, watch out, some rough streams up ahead. Ja, de sier. Oi, shit, jeg får ikke bytte over, sorry. Nei, det går fint. Ja, det synes jeg det ble litt roligere her da. Ja, det er, du ser jo ingenting fremover der. Så enten er det et fossefall, eller så er det åpen elv, sier jeg åpen vann. Jeg føler at det er skikkelig... Nei, det er noe rett med. Det er litt som rafting av Evie, da. Ja, helt klart på rafting av Evie. Litt bedre både, da. Ja, jeg tror det var... Nei, i fart. Så kan jeg ha det livet som er der, det ene der engelskmennene, eller hvor det er fart. Ja. De sier... Kom igjen da, er det mulig? Ja da! Ikke noe plassert da. Oi, shit! Paddle, dammit! De sier. Waterfall! Ja, det er heldig at jeg var egentlig en waterfall der, da. Her ser vi ingenting der, da. Ta et råtag, du. Og så fart. Oi! De sier, ja. Nei, de. Ja. Det er snart båden er lagt, du. Vi må komme oss rundt, sånn at vi... Nei, det er ikke mye igjen av båden. Det var ikke det, så håper jeg er ferdig snart. Watch out for that rock! Nei! Nei, ikke noe stress. Rik! Det var sånn, jeg kan ikke padle enda. Mi sier. Ja. Mi sier, kom an, få deg over! Du vet ikke min ødelagt smage. Ja, der er nok i skuffen på rolig. Hvor er du da? Har du vært her? Vincent!
I'm coming! Alright! Kom igjen, jeg klar til å holde når du kommer. Kom igjen da, kom igjen da. Må opp til brakk, kanskje, eller? Ja da, det er det akkurat som planlagt. Må jeg videre opp. Dette er jo virkelig en charter da. Hvis du vil ha mer av dette her, så må du handle om en charter. Nå går det oppe, gutt. Hvor høyt skal jeg da? Jeg tar den bare med opp til siden. Rett på her, Tom. Og så kommer det Bjørn. Og så er det denne spillet slutt. Let's get out of here. All right. Ser ut å roe seg litt grann, da. What a view, huh? Yeah. Er det en by? So? Ja, der er vel byen, ja. Hva skjer nå? Look. I know what you're thinking. Ja, for strømt. Going after Harvey won't be easy. I know, but I'm going after him, with or without you. You want to end up dead? I want him gone. He's a cold-blooded killer. The world's gonna be a better place without him. Det kan jeg tro på. Det er det. Men er det verdt det? Du venter da. You never told me, Leo. What is your story with Harvey? Nå er jeg spent. Before I got busted. Me and Harvey made a huge score. Bank job? No. You ever heard of a Black Orlov? Are you serious? The diamond? How the hell did you pull that off? A lot of planning and a bit of luck. So what happened? Everything was going our way. We even had a buyer. But that greedy fuck had other plans. Tilbakeblikk til hva som har skjedd tidligere, da. Litt bedre bil, kanskje. Ja, det var litt kul bil, også. It's all there. Count it. Looks about right. Of course it is. You can always trust me. I'm not trusting nobody, my friend. Here you go. What do you think? It's heavier than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. You too. Give me the case! What the fuck are you doing? Give me the fucking case, Leo! Hand it over, now! It's nothing personal, it's just business. Give me the briefcase.